har gått 2 minutter av oppvarmingen. 3 minutter til vi skal opp I den stående enkel takt. Det vi skal lære til å øke tempo første gang. Det den vi kjørte. Da vil jeg tror vi går til. Strekker ut mellom skulderbladene. Og strekker litt foran. Strekker brystet. Takk for I dag.